Vogge til grav. Ja. Ja. Og brillekrem. Ja, ja. Det bruker han. Jeg bruker. Det bruker han for å få til sånn sveis som du har. Ja, tedefrem og tenke. Heller sveis. Ja. Å ja, det vet du, det skal være. Barberkrem. Ja. Bali. Ja. Jeg tar frem denne brillekremen, og så vet jeg for sånn halvgamle, eller mest kan vi kalle dem gamle eller noe da. Kvinnfolk får lukt på, men de kommer her noe lukt av det der. Brillekremen. Ja. Også. Thank you.
Det er sant.